På 19. plass finner du den norske rockegruppen Return, som ligger standby på 19. plass med LP'en Attitude, som har solgt over 72 000 eksemplarer her i Norge. Vi har gutter med oss på Rockefeller i kveld, og de skal gjøre en låt kalt My Wildest Dreams. Won't you be my cool girl? Won't you be my bride? Won't you be my cool girl?